Hallo og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg at jeg skal fortelle dere fødselshistorien min. Jeg har sagt veldig lenge at jeg skal fortelle dere den, men har liksom ikke hatt tid til å balansere alt, hvis dere skjønner hva jeg mener. Jeg tenkte egentlig bare å begynne rett på, det er en ganske lang historie, eller lang og lang. Hvis du er veldig sensitiv til fødsel, sykehus, blod, bla bla bla, så trenger du ikke å se denne videoen her, eller det er i hvert fall veldig opp til deg selv. Jeg vil ikke ansvare hvis jeg forteller noe du ikke vil høre. Let's go. Jeg tror jeg var i vek 35 eller tidligere, da jeg fikk fortalt av jordmødre og de som jobber på sykehuset at jeg ikke kom til å kunne gå hele graviditeten ut, i hvert fall ikke lenger enn 40 veker. Grunnen til at jeg ikke kunne gå hele graviditeten ut var fordi at de så at Aaron var ganske liten, og når en baby er liten så er det fare for at de ikke får i seg næringen de skal ha, og derfor er det bedre at de kommer ut og får den næringen de skal på utsida enn at de lever inni magen og får for lite næring, men det er ganske enkelt å forstå. Det var vel i veke 30 da de oppdaget at han var mindre enn normalt, og derifra fikk jeg vekentlige sjekker på ultralyd for å se at han vokste og at han liksom holdt seg stabil da. Så vi ble sendt til Haukeland, og vi var på sykehuset i Førde hver eneste veke for å sjekke at han vokste. Noe han gjorde, men han vokste ikke tilfredsstillende masse. Så derfor ble det bestemt at jeg skulle bli satt i gang, og det skulle da skje den 8. desember. Terminen min var 22. desember, så det var jo et lite glipp imellom der. 8. desember får jeg og Nathaniel inn på sykehuset klokka 8 om morgenen, og klokka 9 fikk jeg min første modningstablett. For dere som ikke vet hva modningstabletter er, så er det noe som setter, jeg vet faktisk ikke helt hva det er selv, men det er noe som gjør til at det trigger fram riet og åpningsfase og alt som er. Det får på en måte gang på, det setter på en måte gang en fødsel da. Ja, jeg fikk i hvert fall min første modningstablett som ble satt opp you know where. Når jeg hadde fått den, så kjente jeg absolutt ingenting. Det gikk vel 4 timer, tror jeg da, før jeg sjekket meg igjen, da jeg skulle sjekke om jeg hadde åpnet meg mer. For når man føder, så er man nødt til å åpne seg ned til, sånn at babyen skal komme seg ut. Når jeg sjekket meg igjen, så hadde jeg begynt å åpne meg, men jeg hadde bare ikke merket noe da. Siden det ikke hadde skjedd sånn supermasse, så bestemte jeg seg for å sette en modningstablett til, og den satte jeg vel i 4 timer, tror jeg. Etter jeg hadde fått den, da begynte det med sånne små rier. Det gjorde ikke veldig ilt, det er faktisk så det er jeg ikke i det hele tatt. For det var faktisk en av jordmødrene som kom inn til meg og sa at nå har du rie. Grunnen til at hun kunne se at jeg hadde rie er fordi at når du blir satt i gang så får du sånne band på magen som måler om du får contractions, hva heter det, sånn rie, ja. Og det kunne hun se at jeg da hadde begynt å få. Fordi jeg hadde begynt å få litt rie, så bestemte jeg seg for at jeg skulle se litt annet om de skulle gi meg en modningstablett til, eller om de bare skulle ta vattnet mitt, sånn at fødselen kom i gang naturlig da, på en måte. Så i 7-tida så kom de tilbake og sjekket meg, åpningen min og alt det der. Og da hadde det åpnet seg såpass masse at de kunne ta vattnet mitt hvis jeg hadde lyst til det. Mens jeg liksom hadde holdt på hele dagen og var egentlig ganske sliten, så bestemte de seg for at de skulle vente til morgenen etterpå, så at de kunne få sove den natta og bare lade skikkelig opp, fordi at en fødsel er ganske tungt å gå igjennom, og det krever veldig masse krefter. Jeg lurer på hvor masse kalorier man får brenne i løpet av en fødsel, for det altså, det hadde jeg likt å visst, for å si det sånn. Så det bestemte seg for dagen etterpå, da skal jeg ta vattnet mitt. Men det som skjedde var at jeg vet ikke, det var vel i 12-tida, så begynte rien min å ta seg litt opp. Da begynte de å bli tettere, og de ble litt vondere. De var ikke vonde, det var bare akkurat sånn at jeg ikke fikk sove. Bare sånn irriterende. Dere vet når dere har mensensmerte, og det bare ligger sånn murring. Der du, det er vondt nok til at du ikke får sove, men det er liksom ikke vondt. Det er bare sånn, kan du slutte? Det er irriterende. Så jeg ikke fikk til å sove, og rien bare var irriterende, og jeg bare ble trøttere og trøttere. Så fikk jeg sprøyt med morfin i låret, og I'm telling you guys, det er noe av det beste jeg har opplevd ever. Jeg hadde forresten på forhånd sagt at jeg vil ikke ha lystgass. Jeg har jo aldri prøvd det da, men jeg vet ikke, jeg bare hater sånne ting der jeg føler at jeg blir full eller ikke har helt kontroll. Jeg vil ha kontroll. Så derfor satte jeg sprøyt med morfin. That was pretty nice. Så gikk det vel en halvtime, og da fikk jeg sove med en gang, fordi at du blir helt utsløtt av morfin, i alle fall jeg. Reagerer sikkert forskjellig på det, men da ble jeg skikkelig trøtt, og alt var bare behagelig og godt. Jeg tror jeg fikk sove 4 timer før det begynte å gjøre vondt igjen, sånn at jeg ikke fikk sove. Men så dabba det liksom av igjen, jeg fikk bare ikke sove, det var ikke rie, egentlig ikke så veldig masse av noe. Jeg bare var urolig, for jeg visste at i dag skal jeg føde en baby. I 9-tida kom de inn og sa, nå skal vi ta vattnet ditt. 9:15 tok de vattnet mitt. Så tok de vel i underkant av
4 minutter sikkert, da begynte jeg å få masse rier. Når du tar vattnet, så begynner fødselen, og da gikk det masse fortere enn det jeg hadde trodd, for å si det sånn. Ifølge jordmora, så hadde jeg allerede da begynt å få veldig sterke rier. De kom veldig, veldig tett. Og jeg hadde egentlig bedt om å få epidural før jeg tok vattnet mitt, sånn at jeg var sikker på at jeg ikke skulle få så masse smerte. Så derfor ringte jeg til epiduralegen med en gang, og det heter ikke epiduralege, det heter anestesilege eller et eller annet, men jeg har jo ikke helt koll på alt det her. Og de var vel på plass allerede innen 10 minutter, tror jeg. Det gikk veldig fort alt sammen. Jeg synes jeg var så imponert, fordi det bare, det gikk så fort liksom. Ja, så riene begynte å bli vondere, og det var aldri vond. Jeg har hatt vondere ilt i magen enn det var å få rie, for å si det sånn. Så det var liksom ikke det verste jeg opplevde, men når de først kom, så var det veldig intenst, og du liksom sitter og puster, og du prøver å bare slappe av. Så da det kom ekstremt mange folk inn i rommet når jeg skulle få den der epiduralsprøyta, så var det litt sånn, ok, jeg har en contraction, can you just shut the fuck up? Jeg har alltid vært veldig redd for epiduralen, fordi jeg har hørt veldig mange ha veldig dårlig opplevelse med epidural. Så derfor var jo jeg veldig nervøs for alt det her. Jeg hadde jo fått drypp på alt, så nå forresten. Jeg har aldri hatt veneflon i meg, jeg har aldri hatt noe som står fast inni meg. Så bare det i seg selv var jo noe av det jeg gruer meg mest til, egentlig. Jeg gruer meg egentlig mer til å få epidural og veneflon og alt det her i kroppen enn å føde. Jeg var reddere for det enn å føde. Så det at jeg klarte å liksom gjennomføre de små tingene gjorde til at fødselen selv bare var absolutt ingenting. For jeg hadde gruet meg så masse akkurat det. Epiduralen, den gikk masse bedre enn forventet. Til tross for at det var en student eller et eller annet sånt som satt den, så var det, gikk det veldig fint. Han var veldig flink. Eneste problemet var at epiduralen bare funket på halve siden min. Så her, på den siden her kjente jeg absolutt ingenting, men på den siden her kjente jeg alt. Men det skal sies, det er ikke den verste smerten jeg opplevde heller, så det er absolutt gjennomførbart. Så når epiduralen var satt og alt sånn, så forsvant alle de folka, og jeg ble liggende i senga mi med Nathaniel på siden, så bare ikke visste hvordan han skulle gjøre av seg selv, og bare vente på at noe skulle skje egentlig, fordi, nei altså, riene bygde seg opp, visste ikke hvor vonde det egentlig faktisk, jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg forstod hvor nær jeg var med å føde der, og jeg trodde at det skulle være masse vondere, så jeg bare, ok, jeg kjente å bli liggende lenge, for det er ikke vondt. Så når epiduralen hadde blitt satt inn, vi hadde ventet og hatt litt rie og litt sånn, så ba jeg Nathaniel stikke og kjøpe pyjamas til meg, for det var ekstremt viktig for meg, og det er helt idiotisk, for jeg skjønte virkelig ikke hvor nær jeg var med å føde da. Men sted som jeg er, så sa jeg stikke og kjøpe en pyjamas til meg, for det var en pyjamas jeg hadde skikkelig lyst på, fordi jeg trengte noe å gå på sykehuset, sant? Og når han var vekke, så begynte riene å bli ganske vonde, for å si det sånn. Så da måtte jeg ringe han og bare, hei du, hvor er du? Jeg har ganske vondt nå, og jeg tror egentlig du må kjappe deg litt tilbake. Så ja, det skjedde, og han kom springende tilbake, holdt på seg. Han sprang jo ikke, han kjørte. Så da var klokka begynt å nærme seg 1, tror jeg. Da hadde jeg forresten sjekket åpningen min klokka 12, så når klokka var 1, så skulle jeg komme og sjekke den igjen. Klokka 12 var åpningen min 3 cm. Klokka 1 hadde jeg full åpning. Det vil si at du er literally ready to give birth. Så på 1 time hadde jeg fått full åpning, og det sa jordmora at det er ganske intense smerte når det går så fort, fordi det bare, det jobber fullt der nede, det utvider seg 100%. Du skal føde et barn, du kan tenke deg, it's a big thing. Klokka 1:30 kom jordmora mi inn igjen og sjekket åpningen min og spurte meg, er du klar til å begynne å presse? Og jeg bare, nei, jeg har ikke presset igjen da, derfor tror jeg ikke det. Jeg tror ikke jeg har fått presset i alle fall. Så hun gikk nå der og dillet litt. Begynte liksom å gjøre klar til å på en måte skulle ta imot en baby da. Og jeg bare, herregud, hva er det som skjer nå? Skal jeg føde nå? For jeg følte meg jo ikke klar for det her i det hele tatt. Men så gikk hun der og dillet litt. Og plutselig så kjente jeg at jeg tror jeg må presse. Og da kom hun liksom, ok, fortalte meg hva det var jeg skulle gjøre, og jeg begynte å presse. Så da lå jeg der og presset da. Jeg hadde liksom ikke noe valg, det var ingen vei tilbake da. Når man får 9 måneder til å forestille seg hvor forferdelig og jævlig og alt en fødsel skal være,
så blir det ganske masse tanker opp i hauet, og når du først er der, så er det plutselig ikke så galt likevel. Det var i alle fall sånn det var for meg. Det var ingenting i forhold til hva jeg hadde forestilt meg at det skulle være. Og det gikk ikke lang tid før jeg kjente at nå er det ikke lenge før den babyen her kommer til å poppe ut. Fordi du kjenner et ekstremt press. Og hun begynte å si at jeg ser hauet, så han har hår på hauet, oi! Så mens jeg lå der og presset, følte at hauet egentlig var ute, så begynte hun å gjøre klar sengas, og alt sånn, og jeg bare, herregud, nå skjer man! Og så fikk jo jeg panikk, sant? Fordi da jeg egentlig følte han skulle komme ut, så forsvant plutselig jordmora, og hun bare ringte på når hun føler at han kommer, skal jeg komme og springe han igjen? Og jeg bare, herregud. Gud, skal jeg ligge her? Og tenk hvis Nathaniel blir nødt til å ta han imot, liksom. Fordi jeg, nei. Så da begynte jeg å holde tilbake i pressene mine. Fordi at jeg var så redd for å føde uten at hun skulle være der. Derfor sa jeg til Nathaniel, du er nødt til å bare ringe på, ring på, ring på, ring på. Og han ringte på, og jordmora kom springende inn igjen. Og jeg hylte. For det var pain. Når hun kom tilbake, så var det vel rundt 10 presserier jeg hadde igjen før han poppet ut. De presserier, de siste 10 presseriene, det er noe av den verste smerten jeg har opplevd i hele mitt liv. Og med tanke på at epiduralen min bare funket på halve siden, så var det så ekstremt intenst på den siden der jeg ikke hadde det. Så Nathaniel, han sto og masserte meg, og masserte og masserte, og hver gang han masserte på feil plass, jeg ble så sint. Jeg var så sint, og jeg skrek og hylte. Og, ja, folk må ha trodd noen døde var der inne. Jordmora sa, det her klarer du, kom igjen, et par til, så skjer man. Og jeg bare, det klarer ikke, det her går ikke. Ja, fy faen, blir flau å snakke om det. Hun bare, jo, det her klarer du, og jeg bare, jeg gleder meg sånn til å sove. Hun bare, du kommer ikke til å ville sove når han har kommet ut. Jeg bare, jo, det vil jeg. Så det var litt sånn. Ja, masse som skjedde på en gang da, for å si det sånn. Men så kom han. Det var et forferdelig siste presserie. Så 14.03 var han ute av kroppen min, og jeg hadde fått kroppen min tilbake igjen. Så det ble en halvtime presserie, og i underkant av 5 timer med fødsel, som er absolutt ingenting. Det er veldig mange som ligger og føder i over 30 og 40 timer. Det var min fødsel. Jeg hadde en ufattelig god opplevelse. Det er veldig mange som gruer seg til fødsel, og jeg gruer meg til fødsel. Før jeg fødde, men det der, det kunne jeg glatt gjort igjen. Hvis dere har spørsmål angående fødselen min, så er det selvfølgelig bare å stille spørsmål i kommentarfeltet, så kommer jeg til å ta det med i den spørsmålsrunden som jeg fortalte dere om i forrige video. Jeg håper dere likte denne videoen her. Det er litt vanskelig å komme på ting, fordi det er så absurd at jeg opplevde det i det hele tatt. Husk å like og subscribe og kommentere og alt det der, så snakkes vi i neste video. Goodbye!